Hei folkens, og velkommen til en helt ny video på min kanal, og en ny episode av Oppdrag Futt. En ny sesong også, jeg tror det her er sesong 5 av min Road to Glory-serie som er holdt gående over flere FIFA. I dag er da første episode av Oppdrag Futt fra FIFA 21, der vi da er virkelig i oppstartsfasen. Så vi skal se hvordan vi starter opp brukeren vår, og litt rande videre i denne videoen, men før vi hopper inn i det, ny pakke fra Kickers. Denne måneden så er temaet Fair Play-pakken, og du vil fra denne pakken her få følgende innhold. En Fair Play-vimpel, et metallskilt med no diving, eller ikke noe filming, Kickers sin helt egne Fair Play-bok, to fotballkortpakker fra Panini, og som i hver eneste pakke, Kickers Play. Så om Fair Play-pakken eller eventuelle andre pakker fra Kickers virker interessant, så ligger det en link ned i beskrivelsen hvis du har lyst til å tegne opp et abonnement med Kickers. Så da skal vi sette i gang med da videoen, og vi starter videoen med da vi startet på accounten vår på webappen. Det var under en stream, så dere får da se høydepunkter fra den streamen her. Så vil vi hoppe over til litt postkommentarer etter det, men som sagt, vi starter med noen stream highlights. Da skal vi være inn på FUT21 webapp. Get started, ja, flott. Så skal vi starte med nasjon. Skal vi se, jeg vurderer Frankrike. Jeg vet ikke hva som er best å gå for, men jeg vil bare velge å gå for Frankrike. Jeg tipper det går fint uansett hva vi tar. Men ok, vi skal ta swap en spiller først. Her går det vel an å se hva man eventuelt kan velge mellom først. Varane er ikke dum, ass. Så har vi i hvert fall en kruttsolid midtstopper der. Vi gjør det. Dere kommer sikkert til å hate meg for det, men let's go. De som kjenner meg vet at jeg vil ha sånne nøytrale, finere drakter, uten noe særlig med reklame og sånn. Jeg tror faktisk det er Philadelphia. Jeg liker veldig mange av dere MLS-draktene, så hvorfor ikke bare kjøre på med den? Det er en grei. Liverpool, æsj. Det var noe annet kult da. Vi har en ganske mørk drakt, så den lysen hadde jo vært greit. Fuck it. Vi tar det. Vi bare tar den. Mest nøytrale logoen av Marl. Ja, vi bare gjør sånn. Greit, da er vi i gang på Disc Boys. Da er vi i gang. Så får vi noe greier for å ha spilt FIFA 20. 4 gullspillepakker. 1 player pick med 3 gull lånespillere. Stadium startpack. Så får vi en coin boost på 1500 i 10 kamper. Så jeg er litt i tvil på hva vi ender på å ta. Alle på 3 kamper. Trent er jo den høyeste rate, men den back, liksom. Ja, jeg tar Felix. Jeg tar faktisk Felix. Ikke hvordan det fungerer, ja. Men vi tar det i stadionpacken. Da får vi yellow and magenta. Et eller annet fargegreier. Red. Men yes, vi bare 4 ganger guldspillpakken. Se hva vi kan få. Og får en Bakayoko her. Hadde jo gjerne tatt den andre franske CDM-en i Chelsea. Går ikke for sånn veldig mye akkurat nå. Nå er det ikke så veldig mange som har så mye coins da. Men vi tar uansett å lagre alt i klubben. Tar ikke å selge noe på noen tidspunkt uansett. Så bare kjører vi på videre. Får vi en Weiser. Så dårlig start her, ass. Vi håper på de to siste packsene er litt bedre. Parolo. Ikke så bra, ikke så bra. Får litt flere franske her med Da Silva og Schneiderlin. Så vi siste packen da. Får vi se da. Klarer vi inn opp noe bra. Sule, 84 rate da. Ikke bad. Tror ikke prisen annerledes akkurat nå da. Ja, de fleste går for mye mindre enn de vil gjøre på et senere tidspunkt, så kanskje kan det jo være noe Bundesliga etter hvert. Vi fikk jo en Weiser i høyre back, så kanskje kan det være aktuelt å linke opp Sule med. Så har vi en sånn starter SPC som vi selvfølgelig skal få gjort. Skal vi se, her skal vi ha en bronsespiller. Han kan sendes inn. Submit. Bronze reward pack. Kan bare åpne den fortløpende. Se hva vi kan få. Det er jo ikke her vi kommer til å få veldig bra ting, men dette kan hjelpe oss videre med de neste packsene da. Greit, vi får bare fortsette med starter-respesen. Jeg trenger vi kjemi på 12. Men yes, vi tar bare og sender inn det her nå. Så håper vi, hva så, bronze pack, ok. Så håper at vi har det vi trenger til den siste respesen, og kan få fullført den da. Får vi en koreaner.
Odd BK logo. Ok. Tre nasjonaliteter. 17 kjemi. Men yes, det har ikke noe å si at vi sender inn igjen, vi kommer ikke til å bruke dem. Sånn, to player pack, en trade ball. Er det gull, eller hva er det egentlig? Man kan si at det er en gull og en rare. Så vi får håpe at den gullspilleren er den som er rare, da. Ok, greit. Da tar vi gjerne flere spillere som vi kan hjelpe oss med spesielt. Bronsjespilleren er jo litt sånn care. Men ja, vi bare sender alt til klubben. Og så tar vi den siste packen her. Kom an da, gi oss en bra. Marquis. Greit startespiller da. Hvis vi kjører La Liga liksom. Har ingen vinger. Da må jeg jo sørge for at... hvis jeg finner en... Ok. Vent her. Nå skal vi se et 200 IQ play. Se her, jeg trenger jo ikke spist av, vet du. Så kan vi skvise inn han der. I stedet. Flott. Da har vi alle player picksene ferdig. Da er det bare å kjore på. Litt starte keeperen. Skal vi se. Tenk, vi går litt for rating, og går linje kanskje lettest i forhold til kjemi og sånt, så vi tar her. Ok, stopper. Rugani, det er fin. Men jeg tenker vi tar Rugani. Mer italiensk, kanskje. Italiensk liga, i hvert fall. Andre god omsk. Jeg tror vi faktisk tar fransk, ass. Kan hjelpe oss med en spesial. Ok, spis. Får vi en god en. Alle spissene her er jo useless når de kommer til å spille kampene med, så vet du hva, vi tar Giro. Så etter streamen så valgte vi å fortsette litt randet på å grinde litt SPC-er, sånn at vi eventuelt klarte å få pack av eventuelt noen bra spillere etter hvert, som vi eventuelt kunne selge. Startet jo veldig basic da, vi trenger jo en del bronsjespillere, kanskje for å gjøre noen av SPC-ene. Altså, det er ganske mangel på spillere helt i starten av en ny klubb. Så alt av SPC-ene vi kan få gjort vil uansett hjelpe oss, om det så da er en pakke med bronsje-items liksom, som gir oss bronsjespillere, så vil det hjelpe oss i det lengre løpet da, med at enkelte SPC-ene blir litt enklere å få gjort da. Men plutselig så kan vi jo hitte noe som er decent også, det kan jo hende, men ja, som sagt, vi starter med ganske dårlige SPC-er, og så jobber vi oss heller litt opp etter hvert. Den her er jo litt bedre, som den vi fullfører her. Her får vi faktisk en premium gullpakke, så det er jo ikke så alt for verst. Så vi åpner den, og vi får da en Baumann, som er en helt grei keeper. Det er 82 rate, så... det hjelper jo om ikke på SPC, så kanskje kan det være en spiller vi i hvert fall bruker i starten. For jeg minner med den første tida nå, så brukte jeg på å spille Squad Battles, når da denne 10-timers versjonen kom. Den er vel ikke kommet helt enda på det tidspunktet vi er i gameplay her og nå, men det blir i løpet av videoen da. Så her har vi en ny SPC fullført, bruker litt Elite-seriespillere og sånn, så her får vi litt coins også, som da kan hjelpe oss til å kjøpe eventuelt de få spillene vi eventuelt trenger da, til en SPC for å bare rett og slett komme oss videre. Vi får en Barker her, to sølvspillere, det var en del SPC-er vi trenger sølvspillere i. Her har vi kommet oss inn på 10-timers versjonen som vi da fikk, eller vi hadde betalt for, basically. Der vi da fullfører første sånn sesongnivå-greier for en lånspiller. Vi valgte å gå for Joe Felix, vi fikk vel en coin boost, får en gullpakke her. Og så får vi en stadiotema, det er vel det jeg kalles, ja. Som vi da claimer. Så åpner vi packen vi fikk da fra, det var nivå 3 eller noe sånt. Åpner vi packen, ser hva vi får. Og jeg har ikke helt lært meg alle pakkeanimasjonene og sånn helt enda, men jeg ser i hvert fall når det våker at det gjør jeg. Men det var non-rare i hvert fall i den pakken her. Så har vi litt ulike objectives vi fullfører, for noen gir oss coins, noen gir oss packs, noen gir oss XP, sånn at vi får belønning og sånn. Så alt objectives vi kan gjøre, det satser vi på å få gjort, og vi får gjort en del fortløpende, og noen vil jo ta litt lengre tid, men... så har vi noen som blir ganske fort ferdig da. Det er vel noen som er kanskje ferdig
i løpet av uka her. Jeg tror det to sånne grupper hvert fall objektiv som må få bli gjort da. Så har vi noen co-op-greier og diverse, men ja, vi gjør veldig masse av objektivene som vi ser her. Det går kanskje litt fort for enkelte, men det er en veldig startfase, så vi bare viser liksom alt som blir gjort da. Det er jo mye som skjer imellom de objektivene her. Spilt litt kamper, spilt litt squad battles, noen online treningskamper. Rivals venter jeg ganske lenge med, har kommet i gang nå, men ikke enda på det tidspunktet dere ser gameplayet her da. Så vi avslutter med denne packen her, da vi får Nekastri. Og det er egentlig det for denne episoden her. Jeg har mer gameplay å vise til videre, men jeg har ikke lyst til at episoden blir alt for lang. Men se opp for at det mest sannsynlig kommer en ny episode i løpet av uka her. Det må jeg få gjort for å holde tritt med alt som da blir recordet. Men yes, det er i hvert fall slutten på episode 1 av Oppdrag FUT sesong 5, FIFA 21. Så legg gjerne igjen en like hvis du likte at serien er tilbake, sånn at jeg vet at dere vil skje mer. Det hjelper meg veldig. Hvis du ikke har abonnert og er ny til kanalen min, så vil jeg anbefale deg å trykke på abonner. Trykk også gjerne på bjella, så du får varslinger når de nye videoene blir lastet opp. Så snakkes vi igjen da. Ha en fin dag videre. Ha det bra.